Ja, da var det en glede for meg å ønske deg velkommen til denne sendingen. Mitt navn er Ivar Helmersen, og det er fra Perlen. Vi er i et studie i Daniels bok, og vi har kommet til det 13. programmet. Og vi er da kommet til kapittel 6, og det skal vi gå inn og se på i denne sendingen. Og du er velkommen til å følge med. Du vet, Daniel kapittel 6 er jo en veldig kjent beretning. Hvis du bare sier løvehulen, så husker du beretningen om Daniel som blir kastet i løvehulen. Og det er nettopp det 6. kapitlet her at dette blir behandlet eller omtalt, og det er det vi skal se litt på. Du vet, Daniel, han hadde nå vært i Babylon i nær 70 år. Ja, og det babyloniske riket som vi har sett på i denne billedstøtten, hodet av gull, det hadde nå falt. Og det medopersiske riket, armene og brystet av sølv, det var det riket da som nå var det riket som hadde overtatt etter det babyloniske riket. Så de behersket da denne verden. Og de som regjerte i dette riket, det var perseren Kyrios og mederen Darius. De var altså ledere i dette nye medopersiske riket. Og jeg skal bare lese et vers, og kanskje ta med et par vers til litt i forskjellige steder i Daniels bok, som understreker nettopp akkurat denne tanken at det var Darius og det var Kyrios som var de som ledet riket. Daniel 9, eller 6, 16, så står det: da trengte disse menn inn på kongen og sa til ham. Vi kommer til å se litt nærmere på akkurat denne beretningen, så dette verset tas ut da, senere i sendingen. Men jeg skal bare få fram dette som jeg vil understreke om det, hvem som regjerte det riket. Kongen må vite at den lov gjelder hos mederne og perserne, at intet påbud og inten forordning som kongen utsteder kan forandres. Så vi kan også se et par andre plasser, men la meg først si at Darius, han var den mektigste, og han besteg trona i det beseirede babyloniske riket. Innen cirka 2 år så inkorporerte Kyrios Babylon med sitt rike. Darius hadde regjert som konge i Babylon. La oss se på kapittel 9. Bare for å ta med akkurat det vi påpeker her, hvem som var de som regjerte dette riket. Der står det i vers 1 i Daniel kapittel 9, i Darius, Ahasuerus sønns første regjeringsånd, så står det: han som var av medisk ett, var blitt konge over kalder riket. Vi kan også gå til kapittel 10, så får vi med oss dette, og med Kyrios. I perserkongens Kyrios tredje år kom det en åpenbaring, et ord til Daniel, og så videre. Og kanskje vi også skulle ta oss tid bare og understreke det utifra Esras bok. I det første kapitlet der, så står det: det var i perserkongen Kyrios første år, for at Herrens ord skulle gjennom Jeremias munn skulle bli oppfylt, vakte Herren slike tanker i perserkongen Kyrios ånd, og så videre. Og i vers 2, så sier Kyrios kongen i Persia. Så, altså, de som nå var de som regjerte riket nå, det var altså disse to. Mederne og perserne var nå det som dominerte. Og det var det som var fremstilt i armene og brystet av sølv. Hodet av gull var det babylonske riket. Nå hadde det falt, nå hadde medopersiske riket overtatt.
Darius sitt rike, det delte sitt store antall provinser, som hver og en styrtes av en fyrste. Og Daniel, han fikk faktisk en rang som tilsvarer en statsminister, og han hadde oppsynet på kongenes vegne da, med disse fyrstene. Det er det siste kapitlet i Daniels sitt liv. Denne gamle mannen står nå ved en alder, tenkte jeg, av 90 år, på høyden av sin karriere. Han blir vist stor ære, både av Gud og av mennesker. Det er en som har sagt så treffende at den som bare søker Guds ære, kan også få menneskenes ære. Og slik som nettopp Daniel fikk. Bare la oss understreke den tanken her med det å få Guds ære fra 1. Samuels bok, for der blir denne tanken slått fast. Og det er kapittel 2, og det er vers 30. Og der står det, den som stadfester, står altså noe som stadfester dette med det jeg har sagt til nå. Og hør hva det står der. Derfor lyder ordet fra Herren, Israels Gud, vel har jeg sagt, ditt hus og ditt fars hus skal ferdes for mitt åsyn til evig tid. Og så kommer det. Men nå lyder Herrens ord. Det være langt fra meg. Den som ærer meg, vil jeg ære. Og de som ringakter meg skal bli til skamme. Men vi leser aldri om Daniel at han søkte ære fra mennesker. Hør hva Jesus sier, og det må vi ta med oss ifra Johannes evangeliet kapittel 5 og vers 44. Det kan være greit å understreke akkurat dette i forbindelse med det vi ser på nå. Johannes 5, 44, og der sier Jesus så treffende, hvordan kan dere tro, dere som får ære av hverandre? Og så sier han, den ære som er av den eneste Gud, den søker dere ikke. Den søker dere ikke. Det kan nok stemme på noen av oss, men ikke på Daniel. Nei, fra sin første dag i Babylon vil han heller dø. Altså Daniel vil heller dø eller å vanære Gud. Jeg hører hva som står i Daniel kapittel 1, vers 8. Det er jo et mektig vers som forteller om Daniels karakter. Daniel er jeg kunne ha sitert det, men la oss få det helt riktig, for det er et sånn kjernevers. Men Daniel satte seg fore i sitt hjerte at han ikke ville gjøre seg uren med kongens fine mat og med vinen han drakk. Han ba den øverste hoffmann om at han måtte slippe å gjøre seg uren. Så dette, det var jo Daniel i hans ungdomstid, at han ble prøvd slik. Men nå, i sin alderdom, ja, av en alder på cirka 90 år, så blir han igjen prøvd. Og hva finner vi? Jo, han har fortsatt den samme ærefrykt for Gud. Hvis vi skulle ta og sette et kapittel eller en overskrift over kapittel 6 her i Daniel sin bok, så måtte det bli misunnelsens ånd. Misunnelsens ånd. Og vi skal ta og lese vers 4 til og med 6, så vil du se klarere hva jeg tenker på. Daniel utmerket seg fremfor riksrådene og satrapene, fordi det var en høy ånd i han. Derfor tenkte kongen på å sette han over hele riket. Da prøvde rådsherrene og satrapene å finne noe å anklage Daniel for, når det gjaldt riksstyret. Men de var ikke i stand til å finne noe skyld eller noe urett, for han var tro, og det fantes ingen forsømmelse eller forseelse hos ham. Ja, vi kan stoppe der foreløpig.
Da prøvde altså disse riksrådene og satrapene å finne noe å anklage Daniel for, når det gjaldt riksstyret. Men de var altså ikke i stand til å finne noe. Så du kan si denne personen, jøden Daniel, hans høye stilling, ja, det ble årsaken til alle provinsenes fyrstes hjerter ble fylt av misunnelse. Hør, Daniel sin gudsfrykt og Daniels moralske selvoppofrelse, ja, det forarga de, og de begynte å planlegge og styrte han. Det er det vi ser i dette kapitlet. Du vet, misunnelse, det er en forferdelig synd. Det finnes et vers i Ordspråksboken, kapittel 27, og det er vers 4 som sier «Sinne er fælt, og harme er en flom». Men så står det «Men hvem kan stå seg mot misunnelse?» Ja, når vi ser på for eksempel Josef i Det gamle testamentet, sønnen til Jakob, så var det nettopp misunnelsen som sendte Josef som slave til Egypt. Og her kan vi ta og lese fra Det nye testamentet, fra Apostlenes gjerninger, kapittel 7, vers 9. Skal vi se, Apostlenes gjerninger, kapittel 7, vers 9, så står det, og patriarkene ble misunnelig på Josef og solgte han til Egypt, men så står det så fint, men Gud var med han. Misunnelse, altså patriarkene ble misunnelig på han. Så misunnelse, det er en forferdelig synd. Også her i Daniels bok ser vi at nettopp den samme synden sendte Daniel i løvehula, tenk det. Og det var den samme synden som også sendte Jesus Kristus til korset. Ja, vi leser i Matteus. Matteus 27, og der i vers 18. For han, det er jo Pilatus, han visste at det var av misunnelse de hadde overgitt ham, altså Jesus. Så de jødene altså overga Jesus til Pilatus på grunn av misunnelse. Misunnelse kan stikke sitt hode uventet opp, selv hos den frommeste og den beste kristne. Ja, vi må være våken for det, og se opp for den. Og dukker den opp, ja, så vil vi, ved Guds nåde, dømme den for hva den er. Misunnelsen er noe forferdelige greier. Et tegn på at den kan være nær, og i nærheten, det kan være en kritisk ånd. Vel, vi skal gå litt videre i Daniels kapittel 6, og så skal vi se på det som har med sammensvergelsen å gjøre. Og da burde vi lese ifra vers 6 der i Daniel. Da sa disse menn, vi finner ikke noen grunn til å anklage denne Daniel. Om vi da ikke finner noe å anklage han for i hans gudsdyrkelse, så stormet disse riksrådene og satrapene inn til kongen og sa til ham, konge, Darius, leve evig. Alle riksrådene i riket, statsholderne og satrapene, rådsherrene og landshøvdingene, alle rådslått om at det bør utstedes en kongelig forordning. Her kommer denne listen hvor de skal prøve å legge en felle for Daniel og prøve å få felt han. Og gis et strengt påbud. Vær den som i løpet av 30 dager ber til noen gud eller til noe menneske uten til deg, konge, skal kastes i løvehulen. Og kongen gikk på, uten han visste hva de hadde i sinne. Konge, utsendt nå et slikt påbud. La det bli satt opp skriftlig, så det etter medernes og persernes uforanderlige lov ikke kan tilbakekalles. I samsvar med dette lot så kongen Darius det bli satt opp et skriv med et slikt påbud. Så snart Daniel fikk vite at skrivet var sendt ut, gikk han inn
i sitt hus, där han hade i sin sal öppna vinduer som vände mot Jerusalem. Och tre gånger om dagen böjde han sina knär med bön och lovprisning för sin Gud, alldeles som man för hade gjort. Då stormet disse män in och fann Daniel mens han hållt på att be och bönfall sin Gud. De gick så fram för kongen och spurte med tanke på kongens påbud: har du icke sänt ut en befaling om att vär den som i löpet av 30 dagar ber till någon gud eller till någon människa utan dig, konge, ska kastas i lövehulen? Kongen svarte: det ordet står fast efter medernes och persernes uförandliga lov. Då tog de till ordet. Nå tänker de att disse, det är ju fel att tänka sån, men jag tror de frydade sig. Nå tänkte de, nå har vi Daniel. Så missunnelsen hade fört de till denna drastiska handlingen och denna utspekulerte ordningen. Då tog de till ordet och sa till där de stod för kongen: Daniel, som är en av de bortförte från Juda, har icke aktet på dig, konge, eller på det påbud du har sänt ut skriv om. Tre gånger om dagen ber han sin bön. Så de hade följt nöje med. Då kongen hörte detta blev han djupt bedrövet och tänkte i sitt hjärta på hvordan han kunde rädda Daniel. Så han hade godhet för Daniel och Daniel stod högt hos han. Men det, helt till sola gick ned gjorde han sig umak för att berga han. Då trängte disse männen in på kongen och sa till han: konge må vite att en lov gäller hos medierna och perserna att ingen påbud och ingen förordning som kongen utsteder kan förandras. Ja, det vi nu ser det är att sedan Daniels fiender visste att det var vanskligt att finna något att anklaga Daniel för, så lagade de alltså denna planen om att fånga han i hans gudsdyrkelse, och det ser ut som det lyckas för dem. Och de begärde då av kongen att ingen i löpet av dessa 30 dagarna skulle kunna tillbe kongen, och alltså de ska kun tillbe kongen och ingen annan. Straffen för att icke underordna sig detta påbudet ville vara att bli kastad till löverna i lövehulen. Daniel, han fortsatte sin bönner som vanlig och därför blev han alltså arresterad. Kongen kunde inte göra om denna bestämmelsen, selv om han prövde allt för att befri Daniel. Det läste vi i vers 14 och 15. Alltså i Perserriket så blev kongen betraktad som inkarnation av guddomen. Och kongens påbud var därför ogenkallelig. Ja, då har vi kommit till det som vi kunde sätta som en överskrift: lövehulen. Daniel i lövehulen. Vers 16-24. Vi må nästan läsa det. Sen tiden har nästan gått ifrån mig. Men där står det: då trängte disse männen in på kongen och sa till han: kongen må vite att en lov gäller hos medierna och perserna att intet påbud och ingen förordning som kongen utsände kan förandras. Därför så nu hade de Daniel och nu måtte kongen handla ifölge det han hade skrivit. Kongen befalte då att de skulle hämta Daniel och kasta han i lövehulen, och kongen tog till ord och sa till Daniel: din Gud som du stadig dyrker, måtte han frälse dig. Så blev en stein fört fram och lagt över hulens öppning, och kongen förseglet den med sin eget och sin stormens segel, så den icke skulle kunna ske någon förändring i det som var gjort med Daniel. Därefter gick kongen hem till sitt slott och fant fastet hela natten. Han lot ingen av sina medhustrur komma in till sig, och sömnen försvann från han. Tidlig om morgonen, så snart det lyssnat, stod kongen upp och skyndte sig till lövhulen. Nu var han våldsomt spänt. Då han kom nära till hulen ropte han på Daniel med sorgfull röst. Han tog till ord och sa: Daniel, du den levande Guds tjener, har din Gud som du stadig dyrket maktet och frälse dig från löverna?
så er det en overraskende, og jeg tror det var en glede for kongen. Da svarte Daniel, kongen leve evig, min Gud sendte sin engel og lukket løvenskap, så de ikke har gjort meg noen skade. For jeg er funnet uskyldig for han, og heller ikke mot deg, konge, har jeg gjort noe galt. Kongen ble overmåte glad, og befalte at Daniel skulle dras opp av hulen, og da Daniel var dratt opp av hulen, fantes der ingen skade på ham, fordi han hadde trodd på sin Gud. Så det var et veldig, veldig, dette er altså en historisk hendelse som har hendt. Men det var ikke bare hulens åpning som ble lukket, men også de sultne løvenes munn ble lukket av en usynlig hånd. Daniel var blitt dømt til døden, men døden kunne ikke røre han. Og jeg synes her så er Daniel et fint bilde på Kristus. Kristus, Jesus Kristus, han ble også dømt til døden. Og hans grav ble lukket igjen med en stein, og det ble også satt et forseglet. Det står i Matteus 27, 66. De gikk da og sikret graven og forseglet steinen ved å sette ut vakter. Men det var selvsagt en forskjell på Jesus og Daniel, det forstår vi jo. Og det var at Daniel, han var i live, og han var uskadet. Men Kristus, han døde. Og dersom Kristus ikke hadde dødd, hadde ikke prisen for våre synder blitt betalt, og det ville heller ikke ha vært noen frelse for oss. Vi skal ta med et vers ifra Peters brev. Før vi runder av dette kapittel, eller denne sendingen, så kan det være litt interessant å se på dette som har med selve frelsen å gjøre. Og der står det i vers 18 i det første kapitlet, i det første brevet, for dere vet at det ikke var med forgjengelige ting, med sølv eller gull, dere ble kjøpt fri fra deres dårlige ferd, som var arvet fra fedrene, men med Kristi dyrebare blod, som blodet av et feilfritt og et lyteløst lam. Takk og lov for det. Så det er veldig viktig. Det, altså den Gud som frelste Daniel fra løvenskap, hør, den samme Guden, han sparte ikke sin sønn. Og der må vi også ta med et mektig vers ifra Romebrevet. Romebrevet er jo et rikt lærebrev. Og vers 28 der, eller 32 skal vi ta. Han, det er altså Faderen, som ikke sparte sin egen sønn, men gav han for oss alle. Hvordan skulle han kunne annet enn å gi oss alle ting med han? Med Kristus har vi fått syndernes forlatelse, vi har fått fri adgang til nådens trone. Men når det gjelder Kristus og Daniel, så er det noe også som er likt med de steg på en måte begge opp ifra oppstandelsen. Jesus, han døde jo fysisk, og det var jo et mirakel, alt det som skjedde der. Men Daniel blir et forbilde på dette med at han stod opp igjen fra de døde. Ja, da har vi kommet så langt at vi må runde av denne sendingen, men det kunne jo vært interessant, men tiden tillater ikke å sette på Darius sitt vitnesbyrd. Men du kan lese det i Daniel 6, 25-28, der står det jo så veldig mektig. Men summen av det han sier, det er at den levende Guds befriende makt og kraft, den blir nå forkynt og proklamert av Darius for hele riket. Og det som vi ser av summen av det vi har sett på nå, det er at en gammel mann på kne, han rystet hele dette riket. Men la oss også runde av med en personlig anvendelse av beretningen her i Daniel kapittel 6. Det hadde jo vært veldig enkelt for Daniel å unngå løvehulen. Daniel kunne bare ha lukket vinduet. Vi vet at Satan er en listig frister når han planlegger fristelsen. Han visste, og Daniel visste, å lukke vinduet ville ha vært større ulykke enn løvehula. Denne gamle profeten hadde vært
et vittne der i Babylon gjennom i å la en enkel kunngjøring bli gjort kjent for alle at han tilba Israels Gud. Han la ikke skjul på det. Å skjule dette lyset om bare for en time, ja, det ville ha vært verre enn å dø. Så Daniel, han ble satt altså på to prøver her, mellom to ting, to valg. Enten å miste livet, eller å miste Guds kraft. Fristelsen kunne virke også nok så uskyldig. Kan hende at dersom det hadde vært en av oss, så hadde vi kanskje lukket vinduet og dermed blitt beseiret. Vi kunne ha tenkt og resonert slik at det hadde vært best å gå på kompromiss bare for en tid, slik at vi senere kunne få flere muligheter til å vitne. Ja vel, sånn kunne vi kanskje ha tenkt. Men det er nok sant at disse fyrstene ønsket å få Daniel til løvehula, men djevelen som stod bak dem og brukte dem, han hadde sikkert vært mer fornøyd om Daniel hadde akseptert å gå på kompromiss en måned og så få leve. Og dermed så har vi kommet til enden ved denne sendingen og ønsker deg alt godt. Er du ufrelst og ser på dette? Husk at Jesus døde for at du skulle få evig liv. Ja, mange med meg har sagt ja til dette frelsesverket. Og vi har fått oppleve at vi har angret aldri på det. Og vi vil anbefale det for deg. Vær den som påkaller Herrens navn skal bli frelst. Og alle dem som tok imot han, de ga han rett til å bli Guds barn. Benytt av denne retten. Påkall Jesus, du vil ikke angre på det. Og kjære troende venn, hvis du ønsker å få noe av disse sendingene på DVD, så kommer den opplysningen nå på slutten, hvor du kan ta og bestille de. Det er 60 kroner hvis det er en serie. I denne serien vi holder på med Daniel nå, så vi kommer til det 13. programmet, og vi er midt i Daniel 6. I neste sending skal vi se på det som har med den profetiske anvendelsen av dette 6. kapitlet. Og inntil da så takker jeg Ivar Helmersen for meg og ønsker deg alt godt i den Herre Jesu navn. Amen. Amen.